Hey, Joe, hey, welcome to James Bond. Hey, you're right. Wie lange was hängt diesen? Geht mal was bringen für du. Drag your sorry ass to my place. It's time. They're still searching and it's proven to be harm. Drag your sorry ass to my place and we'll watch them drag the lake. Drag your sorry ass to my place, but don't tell Jane. I watched the flashlights moving through the woods all night. I wished you could have seen it was one hell of a sight. The dogs have all been barking, but there's no sight at all. Not yet. We'll see just what they find.
dag igjen. Det er opp til flere dager siden jeg var sist. Cheers. Vi stammer seg klar. Er du det? Vi bare fortsetter, vi gjør det greit. Si fra hvis noe galt heller. Thank you.
gonna step across your lawn, and I'm gonna tap on your front door just to see if you are home. And I'm gonna tap it one time, and I'm gonna tap it twice. And I'm gonna take you by the hand, and I'm gonna look down into your eyes. I can't wait till this is over.
Alright, det er godt å se dere igjen. Det begynner vel lenge siden sist. Vi kan ikke drive og dra til Gjerstad og spille der, det jo ikke kjent folk der. Vi skal ha en gjest opp, håper jeg. Som har vært så snill å hjelpe oss litt på en skive som vi har gitt ut nå, i dag. Den etter sangs borte, og jeg synes ikke vi billigere i dag enn i butikken, og butikken selvfølgelig Rockline. Finnes det annens musikk, andre musikkbutikker? Nei. Så der finnes han, der en dyr, i dag en billig. Kommer Jørgen, han har hverken dyr eller billig, han bare hyggelig. Skal vi se... Jørgen Vennesland, han har vært gitarlærer til omtrent halvparten som her inne. Ikke din, nei. Men ikke alle som har gått på spurt gitarer, skal vi se. Thank you, thank you. I do not understand this difficult language you are speaking. It seems to be foreign. Jeg tror bare alle skal få lov til å begynne, ikke det greit? He hit them too well, and I did not believe him when they told me he was gone. He had always been there, and he had to be wrong. I felt pain, I thought so I should. I guess I really cried, guess I did what I could. Thank you.
anyone, so I couldn't really tell what were his intentions. See, he hit them too well, and I did not believe them when they told me he was gone. He had always been there. And I'm sick and tired of complaining. Vi har lige været i gang, så kan vi bare tillegne den låter til to trøndere, som vi har blivet glad i, som hedder Hans og Bent. Så kan jeg tolke det som jeg vil. Ingen som tok den, det er ikke noe drit. Hva jeg sa? Det finnes to gamle trøndere, som hedder Hans og Bent, som dessverre ikke kunne være blant oss i kveld, men som veldig kule, tror jeg. That's a good one. Han kom fra det tidligere til det her. Så høres det gikk. En gang til. Yeah.
Dette er en sang av Craig David. Vet du hvordan jeg husker han? Han hadde en hitlåt for... Gud, han vet hvor lenge det måtte være siden. Men... det var omtrent sånn som barnesanger, at han handler om Udan i uka. Den heter Seven Days. Vi tenkte vi skulle spille Seven Days med Craig David. Thank you.
Cheers, guys. Okay, wasn't that spotted terror? Is that okay, eller? Er du fornøyd? Ja, men ok, men da trenger vi et instrument til, tror jeg. Jeg tror vi skal slippe til en store rockehelter. Rett nylig tilbake igjen fra Englands turné. Jeg vet ikke, jeg håper virkelig han her, for hvis det ikke er så drit rett på spader her nå. Geir, Åge, Hopeless Vågane. Baner seg ved en av her, han kommer nyss fra Cardiff. Spiller jeg opp der. Sa at ja takk, jeg spiller på kort varsel. Kom opp her. Skal hjelpe oss på et par låter, vi trengte litt hjelp. Det ikke så enkelt når det bare tre. Han har vært hjemme og fikset mikrofonen sin med umbrakosbrød i dag. Nå går det alt å gjøre. Vi spiller en låt fra den nye skiva som heter Worth the Wait. Det er den eneste rock'n'roll-låta på lille på skiva. Og det kommer en linje som alle kan teksten på. Den går sånn. Wap, bap, lup, bap, bap, bam, boom. Og når den kommer, så må den synge med. Ok? Ja, jo. Men jeg må gjerne synge feil, sier han også. Er du klar, jeg? Ja. Skit. Det var vel mest trommekasser, var det ikke det? Trommekasser og strålamper. Vi fant en kasse med gamle skiver, det var vel tre av hver. Tenkte, vi trenger jo ikke de. Så vi har faktisk et par gamle LP'er som egentlig har vært utsolgt, men som har ligget i kuldegrader på bjellet. Og det som er kult med LP er at de tåler det. Så de er til salgs nede i hjørnet. Nei, søren! Var ikke der du ville kjøpe de? Har det enda vært til salgs på scenen? Sånn. Kjøleren min er tom for batteri. Da spiller vi en låt fra vår første, aller første LP-skive som kom for evigheter siden.
som heter Rather You Than Me. Erlend teller opp. Vi andre begynner så fort bare er klare. Det funker dårlig sånn. Jeg tom for batteri i tuner. Kan jeg få en A av det? Is it bass? Ok, vi prøver igjen. Denne gangen går det bedre.
Trommelfinne. Rock and roll, man! Så passer sent eller greit, eller? Og så begynner det å bli litt seg i formen, for da tar vi litt forsiktig. Song to the Steve Margaret. It's an old house on the internet. Thank you.
sinnssykt varmt her oppe. Ellers jeg ser et par stykker som har skjønt etter at jeg går på konsert, så ikke du kan låtene, så finner du på teksten selv. Ikke sant, Frode? Det er nok. Få. Idiot World. Thank you.
Jeg vet ikke om dere merker det, men jeg har merket at jeg står og spytter på de fremste her hele tiden. Den er god! Vi setter pris på det. Spytt tilbake igjen, det er helt ok. Er folk deodorert, så kan jeg heller spytte mer. Det er greit. Det er farlig for at det blir litt mer spytting her nå. Si fra når du er klar. Skal jeg fortelle vitser lenge, eller? Greit. To whom it may concern. For brought my tone up again and an air for what the unmerked may gone out. Thank you.
Hedren sees the Hedren stuff. Tempo is hot. I don't mean modern folk. Forvirring her da, men det ikke så rart når vi stiller en streg. 1, 2, 3, 4. Oh,
Hjertelig takk for oss! Vet du hva? Vet du hva? Ok, Sibia Villa Charlie her. Kjenner du han, eller? Er det ingen som vet hvem det er? Fornavnet Charles, for å si det sånn. Charles, han var musiker. Og han hadde problemer at han var flink, men ingen ville kjøpe skivene hans. Jeg har aldri hørt om det. Så han bestemte seg for å danne sekt, og få alle sektene til å ta liv av alle som var rige og hadde mer penger enn han. Han kom i fengsel igjen, han grønn. Neil Young fant ut at han ville skrive en låt om han. Det er sånn som heter Revolution Blues. Det handler om å drepe alle som har mer penger enn du har selv. Så handler det om å stemme bassen sin. Den er også tung å stenge den bassen. Det er så stemt som du har behov for å være. Revolution blues, I see.
konsert er komplett uten tidslåter over.
fail again. And I may Even for Ida som synger på skiva, og til alle som ville komme, og til alle som kjører skiva som alle. Håper det blir det, og ta en pilsner og sette på, vi må snart rydde litt, men vi kommer til å bli det, og dere håper det også gjør det. Skål, kos deg, takk for oss! Tusen takk skal du ha! Thank you.